Jeg tror det er den første Porschen. Den er galt. Ja, så På dersom grunn et av legeme er påvirka av krefter, må det få akselerasjon. Ja. ja, på grunn av det. Hvis det er null, da har det ingen akselerasjon. Er det ikke den Newtons første lov? Ja, hvis du har altså det du gjør her egentlig for å bevise at det er galt, så trekker du frem et moteksempel. Trekker frem et eksempel hvor det en gjenstand er påvirka av krefter, men det får ikke akselerasjon. Og da er det som, hvis jeg skjønte det du mente, at du kan ha en gjenstand, og da kan du godt tegne et eksempel. Altså du tegner egentlig et eksempel hvor betingelsene er oppfylt, men hvor det da ikke får akselerasjon. Og for eksempel, det enkleste da er å ta en kasse som står i ro på et gulv. Eller det kan for så vidt bevege seg med konstant fart, men vi kan si at det står i ro. Så det er påvirka av krefter, påvirka av N og av G. Men Newtons første lov sier at den har konstant fart. Så ja. Så der har du et moteksempel. Også B-en. Det er riktig. Det er riktig. Klarer du å Ja. forklare hvorfor? Ja, det er på grunn av det er ikke påvirket av krefter, av noen krefter, og derfor har de ingen akselerasjon. Ja, nemlig. Ja. Du tar det sånn at Ja. hvis det ikke hadde vært påvirka av krefter, hvis det ikke hadde vært påvirka av krefter, så på grunn av Newtons første lov hadde konstant fart, altså null akselerasjon. Det vil si A er lik null.